Det skal handle om hvordan vi ser på våre medmennesker. Vi har fått Norstat til å stille det norske folk følgende spørsmål. Hvor mange i Norge tenker du på som idioter? Mener du det er under 10% av alle nordmenn? Eller er det mellom 10% og 50% av alle nordmenn som er idioter? Eller er over 50% av alle i Norge idioter? Hva tror dere flest har svart? Det er i hvert fall bare idioter som svarer på sånne undersøkelser. Så det blir spennende å se hva idiotene syns. For det er mye idioter her i landet. Ja, det syns jeg. Fy faen, alle idioter. Ja, her så er jeg idioter. I trafikken, det er mye idioter. Å, herregud. Ja, for du er en sånn som kanskje syns det er ganske mye idioter i Norge, eller? Jeg syns det er ganske mange idioter i Norge. Ja. Hvordan er du når du sitter i kø? Hva sier du da? Folk er flinke til å kjøre? Nei, jeg sier ofte at folk er idioter, men så er jeg flink til å skryte av de som er flinke til å kjøre også. Oh ja, hvem er det da? Jeg roper, veldig bra! Topp! Tommel opp! Kjempebra! Bra sving! Fint! Og så viser jeg fingeren, fuck yeah! Det veier seg opp. Hvis vi skal bruke dette panelet er som et slags representativt utvalg, da, så vil jeg havne på mellom 10% og 50%. Men veit, altså, veit... Idiot! Dalte ned bak under brilleglasset i øyet. Men veit idioter at de er der sjøl? Altså, det er et godt spørsmål. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Ja. Hva skjer i det man skjønner at man er en idiot? Shit, jeg er idiot. Jeg må prøve shit, jeg må skjule det, jeg er en idiot. Men er det, ja, jeg bare lurer på om det er deilig å på en måte å si det, vet du hva? Jeg oppdaget i går kveld at jeg er en forbanna idiot. Jeg er ikke flau over å si det. Jeg er en idiot, jeg skjønner det nå. Og jeg har vært en idiot lenge. Men hva tror dere? Dere tror mellom 10% og 50%? Mm. Hva skal vi si? Idiot er et slemt ord. Jeg tror under 10%, ja. Nei, altså, de fleste nordmenn mener at det er ganske spennende dette her, synes at det er mellom 10% og 50% idioter her i landet. Helt riktig, Steinar og Helen. Det er veldig. Nei, ordet idiot kommer fra idios, som betyr en som ikke bruker blinklys. Ja, det betyr, på gresk betydde det privat, for seg selv. En idiot var altså en person som ikke klarte å tenke på noe annet enn sine egne private ting, og ikke tenkte på fellesskapet og samfunnet. Det var en idiot. Da man begynte med IQ-tester i Norge for 100 år siden, så kalte psykologene de som hadde IQ lavere enn 35 for idioter. Kan vi ikke alle komme på minst to fine ord for folk med lav IQ? Personer med litt vel høyt utviklingspotensiale. Det er nydelig. Ja. De håpefulle, tror jeg vi kan kalle det. Det var vakkert, ja. Gratulerer, du har fått et håpefullt barn. Ja. Nydelig. Intelligente mennesker er jo ofte ikke de som er de aller mest søte og sjarmerende. Men fins det unntak? Her er verdens yngste Mensa-medlem, amerikanske Emmeline Rotker. Hun er 3 år, har IQ på 135, og her forklarer hun hva forkortelsen SCUBA står for i scuba diving. Skal vi se om hun består sjarmtesten til tross for at hun er så smart. Emmy, what does SCUBA stand for? Salt, contained, are you water, breathing, apparatus? Nei, det er ikke så lett, dette. Vi skal videre. Kommen tilbake til brille, alle sammen. Nå skal det handle om kropp, nærmere bestemt kroppsform. Dette her er Clarence Houser og Harold Osborn, som begge vant gull i OL i Paris i 1924. I hvilke idretter tror dere de vant gull? Var det en OL-greie i 1924? Hvilken hånd vil du ha? Han til venstre. Og så var det feil. Houser til venstre her vant gull i høyde, mens Osborn til høyre, selv om han ser ganske tynn ut, vant faktisk gull i kulestøt. For i 1924 hadde alle idrettsutøvere ganske lik kroppsbygning, uavhengig av hvilken idrett de drev med. Den gangen var det bare 4 kilo forskjell mellom gjennomsnittlig kulestøter og en gjennomsnittlig høydehopper, mens i dag så er kulestøter i snitt 60 kilo tyngre og 6 centimeter høyere enn høydehoppere. Og da snakker vi om damene våre.
Men på den tiden så var jo kulestøt litt annerledes, som vi ser på bildet av han fyren med shortsen der. Da var jo det faktisk kulestøt var å få to startkabler opp under shortsen, og så festet til stikken, og så fikk du kulestøt. Ja, så på den tiden var det 12 år gamle gutter som... Nei, ja, altså, økt konkurranse har da ført til at utøvere i ulike grener stadig får mer ulike kropper tilpasset grenen sin. Vet dere hva som har skjedd med gjennomsnittskroppen til vektløftere de siste 50 årene? Oi. Oi, se på han. Men de løfter tyngre og tyngre. Ja, det gjør de faktisk. Og blir de liksom presset sammen på et vis? At det blir, ja, du er inne på noe faktisk, Helen. Han er veldig kort. Men, er han ikke det? Du tenker at han... Han ser ut... Han har korte bein, korte arme, alt det korte lemmer på han. Det er stuttethet. Mm. Ja, altså det er vektløftere på toppnivå i dag har i gjennomsnitt kortere ben og armer enn før. Særlig kortere underarmer. Oi. For det er nemlig tyngre å løfte noe. Hvis du har en lang underarm med en kort underarm, det er poeng til dere, det er kjempebra! Hva er det de satser på? Altså, de prøver å få, altså, utvikle vektløftere uten armer. Er det det de går for, liksom? Vi skal... En dag så har ikke vektløftere armer. De bare... Så. Her er to landslag i svømming. Et fra 1924 og et fra OL i 2012. Ser dere hva som er forskjellen på dem? Ja, det er lett. De til venstre der, de kunne ikke svømme. De har sånne hvite svømmeringer, som du ser. Med sånne egg bakpå, som de lå, som gjør at de tippet veldig fort over. Det er veldig lett å tippe over. Det er veldig ubehagelig å få vannet, hodet ned i vannet. Ja, hele tiden. Så det var veldig vanskelig. Det første som slår meg er at de fra 2012, de er deilige. De er dritdeilige, det kan til og med jeg se. De er sexy som bare juling. Og det kan jeg si, selv om jeg er heterofil mann. Det var ikke de i 1924. Ja, det er helt enig. Hvis du ser de mennene fra 2012, ja. Det er jo utvilsomt flotte menn, men ser, er det noe feil hvis du skulle diskutert med venninne dine? Ja, de er fine menn. Ja, de er fine menn. Ja, hva ville jeg sagt om det der? Jeg synes de er for glatt. Ja, eller... Ja, for jeg er for skli rundt på dem, men de er så glatte. Så jeg er liksom redd for... Kan du ligge oppe her? Ja, det kan jeg godt. Å nei, så skler jeg av liksom. Men det er liksom ikke noe friksjon i dem. Trygg armkrok, sånn det bare ja, nei, så, detter hele tiden. Nei, det ser for glatt ut. Jeg vil gjerne litt tilbake til det med poseringen og sånn. Fordi i 2012 så er det liksom sosiale medier. Vi kan posere, vi kan sende ut på Instagram, få masse likes. Mens i 1924 så måtte liksom... Da måtte du bestille fotograf, møte opp, og så måtte du da få bildet, og så reise rundt til venner og kjente, vise frem bildet, og så si, ja, dette liker vi, dette var bra. Og så er det mye mer, det er ikke noen poeng i å posere. Nei, du får litt igjen for det. Ja, du får litt igjen for det. Og det var samme likingen, men du fikk ofte brev to uker etterpå. Ja. Å, dritfin, jo. Du fikk samme tonen. Jeg har et forslag. Ja. Jeg har jo lest litt om svømmere, og det er jo, de har jo noen, vært særlig de i midten, noen voldsomt lange armer. Ja. Det er jo enorme armer. Så, ja, og det er jo fordel, det er jo det de svømmer jo med armene her. Jeg tror det er veldig fordel. Ja. Ja, altså, svømmere er blitt høyere og fått lengre armer, samtidig som vi ser her, de har fått kortere bein. Oi. Og lang overkropp gir da lange armer, og korte, sterke ben gir bedre sånn propelleffekt når man svømmer. Og det er helt riktig poeng til dere. Bra.